Ikke du òg sånn, og bare glor og glor på Netflix? Og så tenker du, kanskje skulle jeg egentlig heller lest ei bok, men orker liksom ikke helt. Da finner du fram denne boka. 'Arvingen' av Anne Gunn Halvorsen og Randi Fuglaug er som å se på en TV-serie. Det er Skam, og det er Gossip Girl, og det er The Crown, alt kombinert i ett. Og handler om 17 år gamle Lena som flytter til Oslo. Begynner i ny klasse, har en hemmelighet. Og så forelsker hun seg i den norske kronprinsen.